Ja, her bor jeg. Altså et hus fra 1930-tallet, som fjerde generasjon. Trives veldig godt her. Det er jo veldig sentralt, veldig fint, fint område. Han har nylig arvet familiehuset som ligger i et av Oslos dyreste nabolag. I dag har boligen en markedsverdi på rundt 19 millioner kroner. Jeg hadde aldri hatt råd til en bolig her hvis jeg ikke hadde hatt mulighet til å få forskudd på arv. Jeg har en veldig gjennomsnittslønn i Norge. Jeg har hatt råd til 2% av boligen i Oslo, kanskje. Så dette er min mulighet da, til å egentlig bo i Oslo. Huset arvet han skattefritt. Siden 2014 har det vært gratis å arve verdier i Norge. Og ifølge en NRK-måling gjennomført i februar, ønsker folk flest å ha det slik. 7 av 10 i befolkningen er imot å gjeninnføre arveavgift, og det er de eldste som er mest kritisk. Til tross for at regjeringspartiene ikke har planer om å gjeninnføre skatt på arv, håper regjeringens budsjettpartner SV likevel på endring. At rikdom går i arv, det er en av de viktigste driverne for økt ulikhet, både i Norge og internasjonalt. Så vi må beskatte arv for å få ned forskjellene og kunne fordele mer rettferdig også i Norge. Hvordan skal du overbevise folket? Det er gjennom å forklare at man vil innføre en annen skatt enn det vi hadde forrige gang, med et mye høyere bunnfradrag, og også få opp oppmerksomheten med at det er 70 av Norges 100 rikeste, alle arvinger som ikke har tjent de pengene selv, vil kunne bidra til at man får økt støtte også til en ny arveskatt i Norge. Arveavgift vil i seg selv ikke skape noe sosial utjevning eller skape balanse i boligmarkedet, og det vil i tillegg kunne skade norsk næringsliv ganske mye. Mens noen mottar mange millioner i arv, for andre ingenting. Hvordan er det rettferdig? Det er kanskje i seg selv ikke rettferdig slik det oppleves, men vi må være klar over at det mest sosialt utjevne politikken vi fører, det fører vi gjennom skolen og arbeidsplasser. Så hverken jeg eller Melano hadde hatt sted å bo hvis det ikke hadde vært for mamma.